Oh my god, nei! Faen. Ok, det var kanskje litt melodramatisk da, men jeg er drama queen. I hvert fall det jeg har fått vite, så har vi ok, jeg tror ikke dette her er å snakke normalt, men hei! Oh my god, jeg var så jeg tror jeg begynner å bli litt gal, liksom. Dumme Facebook-slett! Oh my god! Oh my god, jeg har så sexy hodebunn. Liksom. Oh my god! Oh my god! Sorry. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Hva forventer du av meg? Jeg vet ikke! Ok, jeg tror jeg bare slutter med dette før noen blir skadet.